Her sånn. Her det. Vi kan trygt si at det guttastemning. Ja, det jo mye tull som skjer da. Det fast. Man støtter jo hverandre. Det det som viktig da. Og så bruker vi sånn surretid 5 minutter, og så dusjer vi. Vi dusjer jo ikke i det hele natt. Dusjene her, de litt skumle. Altså, jeg skal skru. Ja. Det så ekkelt sånn. Ja, men hvis de har lyst til å dusje, kanskje lag det litt større. Og da det i garderoben som kanskje man føler verst på akkurat det å være homofil. Det var en jente i klassen som kommenterte på at jeg var syk. Det var jeg kødde borte. Så. Jeg var jo helt til de skulle dø. Jeg sier sånn, kan ikke folk begynne å dusje? Det ikke så jævla vanskelig, liksom.